En som bare går rundt og gliser her, det Kristin Engli, som fersk Norgesmester I Ladies Event. Røk dessverre ut av Maine, men vi må snakke om Ladies. Hvordan var det å bli Norgesmester? Det var helt fantastisk. Det noe av det største jeg har opplevd noen gang, og så veldig overraskende for meg I hvert fall. Hvertfall når jeg kom opp dit og så hvem jeg skulle spille med. Men så, det funket. Det funket, jeg satt og så på deg, og jeg veldig spent på å høre din strategi og vurdering underveis. Hva var det? Når jeg kom opp så var jeg ganske short. Så var det egentlig bare å se an bordet litt, og så var det noen andre shorts, så ser jeg hva skjer med dem. Spiller de kortene jeg har, kanskje prøver meg på noen varianter. Jeg tror jeg gjorde det. Og så når de begynte å ryke, så tenkte jeg, jeg skal ikke sitte her og bare kaste, jeg skal spille. Så jeg tror jeg spilte min livspoker med å turte og trebette og fire med kort som man kanskje ikke akkurat det beste, men det fungerte. Og hvordan det å være på plass her og møte venner og kjente I miljøet? Helt fantastisk. Jeg har savnet det så lenge. Det stort, veldig stort. Og det jo, I hvert fall når du klarer å vinne også, og alle kaster seg rundt deg, og så klemmer og masse gratulasjoner. Jeg setter så pris på det. Det har vært stort. Jeg har grått mye. Du har det, ja. Men det forståelig. Og det du jo et eneste stort smil. Det veldig hyggelig og gøy å se, så gratulerer igjen med den titelen. Du sa til meg at du har sikkert ikke sovet med stakkars deg, så det I hvert fall ikke synd på meg her nede. Det bare... Det har ikke blitt så mange timer etter... Den første natten var helt umulig, og da skulle vi egentlig feste. Jeg klarte ikke. Jeg klarte ikke å spise, jeg klarte ikke å drikke, jeg klarte ingenting. I går festet vi da. Men da, så det har vært en bare stor glede. Det kommer bare til å være en eneste stor liksom, sammensurium av følelser, og hva var det som egentlig skjedde når du får dette litt på avstand senere, tror du ikke det? Jo, veldig, og det var der oppe siste hånda når jeg går all in. Jeg turte ikke å si, jeg hadde tenkt å sitte rolig og være litt sånn kul som de pokerspillene her. Det gikk ikke, jeg skal så fælt. Da var det egentlig bare også... og snu meg. Og så tenkte jeg, hvis en hånd her står, så løfter reglen seg. Og det gjorde den, og da visste jeg det.